verdens mest spente mann I dag, eller? Nei, du forholdsvis rolig, du. Jeg får 59 kanelboller til deg inne på klubbhuset. Fra mammaen til Bendik? Mammaen til Bendik. Fantastisk. Ta meg med. Halla! Oi. Var det 59 til Skjæros? Ja, ja, riktig. Kristian Olsen, mann som ekstremt glad I kaffe, trønder og skeiseborter. Det en spesiell kamp. Ja. Og da har det skjedd noe spesielt. Hva det som har skjedd, Kristian? Nei, vi litt så heldige å få kanelboller. Og det ikke hvilke som helst kanelboller. Altså, hvem det som har bestilt kanelboller til Skjæros I dag? Det jo mammaen til Grise. Mammaen til Bendik Grise. Hun lager verdens beste kanelboller. Nå har hun bestilt verdens beste kanelboller. Takk skal du ha. Det en time igjen til avspark I årets siste hjemmekamp når folk kommer på søk. Og hvis alt klaffer I dag, kan det hende vi rykker opp. Hovedtrener Vilde Risla har valgt disse 11 til startdrag. Ingen overraskelse. Markus Andersen I mål. Luka Høyland tilbake fra landslagsoppdrag. Spiller på Høyrebekk. Per Magnus Eiring og Haider Altai. Og så litt usikker på det, om det Osmane Dial Touré eller Sulle Bojang som spiller på venstre. Men jeg gir den til Osmane Dial Touré fra start, så får vi se. Da plasserer jeg Sulle Bojang på høyre. Philip Stensland, Hassan Josef, Benny Krise, Tore Nausdal på venstre, Jesper Fikstad på topp. Potensielle folk skal komme inn og snu kamp hvis det behov. Dette blir meget spennende. Eirik Lindahl, ja. Skeid aktiv. Ja. Hvordan stemningen for kampen? Jeg har trua. Du har trua? Jeg har trua. Resultattips? 2-0. 2-0? Vi tar det. Huka tak I Espen Gustafsson fra Skeid-administrasjonen. Espen, dere har lagt ned en fantastisk innsats for den kronekampen her. Kan du fortelle litt om den jobben dere har gjort de siste ukene? Jo, takk for det. Vi har jobbet ut mot både privatmarked og bedriftsmarked for å få kronekampen tilskuer. Vi hadde jo en kronekamp I 2018 hvor vi dro inn 186 kroner og tenkte at den gangen var det konkursspøkelse som banket på døra, og vi tenkte at det blir vanskelig å matche det. Det blir mer vanskelig å matche klubbens eksistens. Det nå med opprykksmuligheten og den kampen som I dag har klart å dra inn 250 kroner her, det kjempekult. Så vi imponert over Skeid-sportet engasjement. Og det solgt ut I dag? Så utsolgt tribune pluss 251 kroner, eller hva det for noe? Ja, 254. Ja, kjapp hoderegning tilsier at det blir en god sum. En god sum. Bra jobba. Takk for det. Sassa! Bra, bra, bra! Gratulerer for en gang. Dette greit mye og hardt arbeid. Ja. Premissen I dag veldig enkle. Vinner vi og Eidsvoll-turen slår Tromsdalen, så har vi rykket. Vinner vi og Eidsvoll-turen tar poeng mot Tromsdalen, så må vi vente en uke til. Så litt heier Eidsvoll-turen I dag, mest heier seg. Kristian, 1-0 til Skeid. Kjetil også med. Deilig! Heia Skeid! Jesper Fikstad!
Jesper Fiksdal 2-0. 23 minutter spilt for en scoring av rogalendingen vår. Se lovende forløpig. Så vi har ikke rykt opp. Men 2-0 bra, og jeg synes det veldig fint. Vi har vært det beste laget. Det en omgang igjen, så alt kan skje, men forløpig ser det veldig lovende ut. Og så sender vi noen varme tanker i redning Eisen-turene. Det helt greit hvis dere setter en scoring i løpet av andre gang. Mobil for meg! Jesper Fiksdal stjeler ballen. Liten feil bak deg, det driter vi deg 3-0. Hattrick, Jesper Fiksdal. Fantastisk frispark fra Bamba I tverlinger. Steiring der på returen og setter inn 4-0. Det 4-0 her på Nordåsen! Ja, der spilt 70 minutter, og der kom beskjeden. Tromsdalen har tatt ledelsen Eidsvoll. Da det med et poeng bak oss, og hvis det står seg sånn som står nå, så må vi sannsynligvis vinne på Jessheim neste uke. Det har gått litt ut av publikum nå. Vi leder 5-0, men Tromsøren leder 1-0, så det blir garantert ingen avhørelse I dag, og det ser forløpig ut som Eisenfjord for et mål som vil løre utgangspunkt for oss lettere en stykke, så vi må nok til Jessheim og vinne den kampen også. Men, kjempekamp av gutta I dag. Strålende kamp av gutta I dag. 5-0 ikke et mål for lite. Bra jobba, boys. Bra. Deilig 6-0 etter Scheid. Det blir ikke avgjort I dag, men vi prøver igjen neste uke mot Ullkisa.